Yes, da tror jeg vi starter. Hei og velkommen. Mitt navn er altså Knut Erik Alnes. Jeg er 21 år, og for tiden så studerer jeg juss ved Universitetet i Oslo. Men først og fremst så trives jeg jo aller best ute i det fri, for jakt etter de spesielle øyeblikkene. Og jeg er også da tilknyttet Canon som nordisk ambassadør, og også det samme for fotosekkprodusenten F-Stop. Og i dag så tenkte jeg vi skulle snakke om en veldig spennende nyhet, særlig for action- og naturfotografer. Canon EOS R3. Jeg har hatt gleden av å teste dette kamera i nærmere 2 uker og tatt nærmere 20 000 bilder med det, så jeg føler jeg har fått et godt inntrykk av hva slags kvaliteter dette kamera kan tilby. Så tanken for dette foredraget her er ikke å bare snakke om det tekniske, altså det du kan lese om på nett, men heller erfaringene. Hvordan er det dette betyr for meg som naturfotograf? Hvilke fordeler kan man ha med dette kamera for praktisk bruk? Og alle disse bildene i dette foredraget er tatt med en pre-production-modell av Canon EOS R3, mindre jeg sier noe annet. Og hvis det skulle være noen spørsmål, så er det bare å bryte av underveis, eller så er det også åpent for det i etterkant. Så det første du merker når du tar i et Canon EOS R3 er at det er et veldig robust hus. På mange måter så har du den følelsen som er kjent fra 1DX-serien, men samtidig så er det litt fysisk mindre, og også en god del lettere, ca. 400 gram lettere sammenlignet med 1DX Mark 3. Og det er noe som man setter pris på, for eksempel når man er på tur etter moskus på Dovrefjell. Men det viktige for meg er at kameraet har blitt lettere uten at det har gått på bekostning av ergonomien eller batteritiden. For batteritiden her har faktisk blitt veldig forbedret. Jeg tok og testet dette kameraet, så hadde jeg tatt nærmere 4000 bilder, og hadde fortsatt 70% igjen på batteriet, så man kan i mange tilfeller, og de aller fleste, fint ta over 5000 bilder per batteri, og det er også mulig å presse ut mye mer per batteri. Så klart, batteritiden vil jo variere etter hvordan du bruker kamera. Ser du mye på bilder i etterkant, bruker du mye i menyene, så vil jo batterikapasiteten være mindre, men tar du mange bilder, og her har du jo muligheten med 30 bilder i sekundet, så blir det jo mange bilder, og da kan du fint ta over 10 000 per batteri. Og det er en virkelig stor fordel når man er ute og jobber i fjell som naturfotograf. Du ønsker virkelig å ikke måtte bytte batteri når du er på Dovrefjell, og det er dårlig vær, det regner, det blåser, eller vinterstorm, ikke sant? Så er det viktig at batteritiden er god. Og når det gjelder vinterbatteritiden, så har jeg ikke fått testet det helt ennå, av naturlige årsaker. Men jeg vil jo tro at utifra det jeg har sett nå, på hvordan kameraet oppfører seg i, kan man si, normale temperaturer, så bør den også være veldig god. En annen funksjon som jeg også er veldig fornøyd med på R3, det er alle tilpassningsmulighetene som du har på kamera. Dette er jo ikke noe nytt for Canon, men det som er kult her er at du har fått 2 nye knapper sammenlignet med det du har på R5. Du har da denne knappen som du kan benytte til å endre mellom live view eller videoopptak. Denne altså. Og den kan du også tilpasse som du måtte ønske. Og det jeg har satt opp min R3 for, det er rett og slett at jeg ønsker å bytte autofokuspunkter med den knappen. Og vanligvis er den på standard, så er den på den ytterste knappen her til høyre. Men grunnen til at jeg har valgt den i stedet for den, kan noen tenke seg? Kanskje? Ikke sant? Avstanden mellom de to er litt mindre. Og man kan jo tro at det er ikke så mye å si når det er ute i felt, men når ting går virkelig fort unna, og man ønsker å bytte, så har det faktisk veldig mye å si. I tillegg så har du også fått en knapp til ekstra, sammenlignet med R5 eller R6, som er det naturlige sammenligningsgrunnlaget her. Dette er også det man hadde på 1DX, og det er viktig for meg fordi jeg ønsker å sette opp kamera sånn at jeg kan betjene alle kameras funksjoner med én hånd. Når jeg ser gjennom søkeren, så trenger jeg aldri å ta kameraen ned for å sette opp kamera akkurat som jeg vil. Det betyr rent praktisk at jeg har satt opp menyfunksjonaliteten på den nederste knappen. Det betyr at trykker jeg på den, så får jeg opp menyen inni søkeren, og i det som heter My Menu der, så kan jeg sette opp funksjoner som jeg da 2 knappetrykk kan endre. I tillegg så har jeg også valgt å sette opp på det som heter MFN2, så jeg har satt opp en ferdig innstilling for panoreringsbilder. Og den store fordelen med å sette den akkurat på den knappen, det er at når jeg fotograferer, så bruker jeg det som heter Backbutton Focus. Jeg bruker AF-on-knappen til å fokusere. Og det som er den store fordelen da, at jeg kan fokusere og ta raske bilder, altså ta bilder med en rask lukkertid.
Og så med et knappetrykk så kan jeg være på en lengre lukkertid. Og det betyr da at jeg kan ta og fotografere med rask lukkertid i en sekvens, men i den sekvensen så kan jeg da gå og velge en lengre lukkertid på bildene, sånn at man kan få det meste ut av situasjonen. Og det å leke seg med lange lukkertider, det er faktisk noe jeg ikke har gjort så mye før. Ofte så har det vært de skarpe actionbildene som jeg har syntes vært mest interessante, men jeg synes det gir en veldig fin effekt av fart og følelse, og det gir jo mer kreative muligheter, og det å da kunne ha et kamera hvor du får muligheten til å endre veldig kjapt mellom disse teknikkene, det synes jeg er veldig fint. Og rent teknisk så har jeg da satt opp kamera på det som heter lukkeprioritet, eller TV på Canon-språk. Hvor jeg da velger en lukketid på kanskje et femtedel sekund eller tiendel sekund, litt avhengig av hva slags situasjon jeg står overfor. Og så lar jeg da kamera velge blenderen mens jeg har satt ISO på kanskje 50, så at jeg kan få en lang lukketid. Men, så klart, dette kameraet kan jo også ta skarpe bilder, og mange av dem. For du har jo som nevnt en funksjonalitet her med 30 bilder i sekundet med elektronisk lukker. Og for actionbilder så er det et fantastisk verktøy. Fordi når ting går fort unna, så trenger du virkelig alle de 30 bildene i sekundet. Og man kan jo kanskje tenke at, ok, trenger man egentlig det sammenlignet med R5 med 20 bilder i sekundet, ikke sant? Også sammen med R6. Men når det er små detaljer som skiller bildene, så har det mye å si. Havørna her som stuper ned for å ta en fisk som vi har kastet ut, fra den vender i lufta og til den har fanget fisken, så går det cirka 2 sekunder. Med R5, som jeg da har brukt før, og som er det kameraet jeg har brukt det siste året, etter at jeg gikk over til det fra 1DX Mark 3, så sitter jeg da igjen med 60 bilder på R3, kontra 40 på R5. Og de 20 bildene som du da kan velge, 20 bilder flere, og velge det akkurat den riktige posituren i, det har mye å si. Jeg tenkte jeg skulle vise et lite utsnitt her på 10 bilder i den sekvensen. Det er da et tredjedel sekund, så det er jo sånn surrealistiske tall, men bare for å se hvordan denne havørna da endrer små detaljer på posituren når den er på vei ned til å fange fisken. Og så legg merke til hvordan bakgrunnen endrer seg etter hvert som den er på vei ned. Da ser du da hvordan man endrer litt grann sånne vridninger på vingeposituren til det bildet som jeg likte best i serien. Hvor på neste bilde så er den såpass langt nede på vei til å fange denne fisken, at du begynner å se konturen av fjellet bak. Og i noen tilfeller kan det være fint, men akkurat her så synes jeg at det bildet her var det beste utifra det jeg hadde foretrukket, med tanke på lys, bakgrunnen, hvordan motivet sto fram fra bakgrunnen. Mens da allerede på neste bilde så ville det blitt for tight hvis jeg skulle lagt komposisjonen og kuttet bildet der nede. Her også. Det går ganske fort ned mot bakgrunnen, og dette må da ha flere bilder å velge i en sånn sekvens. Det er noe jeg setter veldig pris på. Et annet eksempel også. Nå spurveauken stuper inn i stærflokken for å fange han kameraten her. Han ligger litt dårlig an. Da går det så fort at det er faktisk bare ett bilde i den sekvensen på dette tok drøyt et sekund, så jeg satt vel igjen med 30 bilder. Så er det bare ett bilde hvor jeg synes vingepositoren står i riktig kontrast til stærflokken. Bildet før så var den rett i klingen, og da skilte den seg ikke såpass godt ut som det jeg måtte ønske. Og selv om dette kameraet er et særlig verktøy for sport og action, så vil det jo også være utmerket for mer stillestående motiver. Det store spørsmålet før lanseringen av dette kameraet var jo hvor mange megapiksler. Det var det alle lurte på, og inkludert meg selv. Og siden jeg har brukt R5, og synes det var fantastisk å ha de store filene med 45 megapiksler, så da jeg hørte at det ble 24, tenkte jeg, ble litt skuffet. Men jeg tenkte, ok, hvilke fordeler kan man eventuelt ha med å ha en lavere oppløsning? Og vil det eventuelt kunne gjøre opp for de ulempene man får med en mindre oppløsning, sammenlignet med det jeg er vant med på R5? Så her har vi ett bilde. Det ene bildet her skal vise to. Er tatt med R5, det andre er tatt med R3. Jeg vet ikke om noen klarer å se forskjell her. Det ene bildet er tatt med 24 megapiksler, det andre bildet er tatt med 50. Og utifra, når du bare ser på bildet som sådan på en skjerm, så klarer ikke jeg å se forskjell. Men når du zoomer inn, så ser du da særlig den forskjellen at motivet, som er tatt med en 45 megapiksels oppløsning, fremstår større i søkebildet eller på skjermen, enn det som er tatt med 24 megapiksler.
Dette er da 50% utsnitt i Lightroom. Så om vi inn til 100% så ser vi at ok, forskjellen er kanskje litt mindre, men du ser jo fortsatt at motivet her er litt større sammenlignet med det som du får på 24 megapiksler. Men når det kommer på rent detaljnivå, altså de fine detaljene, så ser man på 45 megapiksler, ok, du får kanskje bittelitt mer fine detaljer. Men jeg synes jo 24 megapiksler her, det er ikke sånn at du mister så mye detaljer som sådan bare på bildekvalitetsmessig. Så for min del så handler oppløsningen om hvis jeg ønsker å ta utsnitt, ikke sant? Hvis et motiv er på lengre avstand, eller du har behov for å ta stor utsnitt, så er det helt klart en stor fordel med høyere megapiksler. Men dersom du er allerede tett på motivet, så kommer det helt an på hva du skal bruke det til. Skal du publisere bilder på nett, eller skal du ta store prints, så er det så klart en stor fordel med en høyere oppløsning. Men man må på en måte se på sitt bruk, sine formål, for å finne ut av hvorvidt man trenger en høyere oppløsning eller ikke. Og du kan si, da jeg hørte begrunnelsen for 24 megapiksler, så var det egentlig veldig lett å forstå. For dette kameraet er et bygd for hastighet fra A til Å. Og for å kunne ha 30 bilder i sekundet med en brukbare buffer når du skal ta full RAW, så må du rett og slett ha mindre filstørrelse. For du får her 5 sekunder med fotografering på 30 bilder i sekundet i ukomprimert RAW. Da får du 150 bilder. Og 5 sekunder, det er en sånn action-sekvens som man kanskje kan stå overfor ganske mange tilfeller. Altså, ofte så opplever jeg at man gjerne tar noen raske sekvenser, ikke sant? Du tar små, korte burst. Men hvis ting virkelig skjer fort, og du har noe som skjer over litt lengre tid, så ønsker du virkelig ikke å treffe på bufferen. Så det å kunne ha en solid buffer, det er viktig. Og du kan si en annen fordel med 24 megapiksler, det er at du får en bedre ytelse på høyere ISO-verdier. Dette bildet her er tatt på 25600 ISO, og det er en ISO-verdi som jeg egentlig aldri har brukt noe særlig før. Og jeg skal vise etterpå, her er dette 25600 ISO med enkel støybehandling på bakgrunnen da i Lightroom. Og 25600 ISO synes jeg ser bra ut her, og det betyr at du gjerne kan fotografere med kanskje 1,5 steg sammenlignet med R5. For på R5, så dette er et bilde tatt med R5, 8000 ISO, her er det ikke mye synlig støy heller, også tatt støyreduksjon selektivt på bakgrunnen i Lightroom, og da får du fine toner, og fargene holder også bra opp, men på grenseverdiene på R5, så personlig 6400 jeg synes går i de aller fleste tilfeller. Noen ganger 8000, 12800 kan man strekke det til, men som regel så ønsker jeg å holde meg på 6400 eller under. Når vi da ser på før- og etterbildet her på denne havørna, så ser vi at dette bildet her er tatt med en pre-production-modell, så er lastet inn i det som heter DPP, Canon sin egen råfil-converter, ettersom at Lightroom ikke har fått support for R3 sine filer ennå. Og så skrudd av all støyreduksjon, sånn at dette er det nærmeste du kommer til den helt flate filen. Og du ser jo, ok, det er litt grann støy i motivet. Dette er sett da på 100%. Men dette er en støy som er veldig enkel å fjerne. Du kan enkelt få til en veldig ren fil, og du har fortsatt fine detaljer igjen i fjørdrakta til havørna. Også et annet eksempel, 20000 ISO. Dette er så klart en mye lysere fil enn det forrige bildet, og dermed så vil det være mindre synlig støy. Men her er det praktisk talt ingen synlig støy når jeg har valgt å ha en lys eksponering ute i felt, fordi når du jobber med høyere ISO-verdier, så ønsker du å få det så riktig som mulig i felt. Det verste du holdt på å si, kan gjøre på høyere ISO-verdier er å undereksponere, og så må du lysne bildet i etterkant. Også hvis vi ser på 200% her på fila som er tatt på 20000 ISO, også fargene her, så ser jeg at fargene er ikke sånn at de sprekker opp. Jeg synes at fargene fremstår gode med tanke på at dette er 20000 ISO. Og det går ikke noe særlig på bekostning av skarpheten heller. Når jeg setter opp mitt kamera, så ønsker jeg å skru av absolutt alt, du kan si, den støyreduksjonen som er i kamerahuset. Jeg ønsker å få en flatest mulig fil, sånn at jeg har det beste utgangspunktet for å selv bestemme hvordan jeg skal ha ISO, og altså forholdet mellom det som blir glattet ut av støyreduksjonen og det fine detaljnivået. Også her, 32000 ISO. En ISO-verdi jeg aldri har vært på noen gang før på noen annet kamera.
Igjen også, bare en enkel støyreduksjon selektivt i Lightroom, og da blir det praktisk talt ikke noe særlig synlig støy. Så du kan si den store fordelen med dette kameraet som jeg ser for mitt bruk, er når du skal jobbe med høy action og når du har høyere ISO-verdier, så kan du rett og slett da, for eksempel på en tiurleik, starte å fotografere tidligere sammenlignet med det jeg kunne gjort med for eksempel R5. Og da jeg var ute og fotograferte her, så hadde en god fotokompis Stig Løvaas som satt og fotograferte med sin R5, mens jeg satt med R3, og vi hadde jo fantastisk nok helt like innstillinger. 3200 sekund for å fryse action, blender 2.8 og 12800 ISO. Og når jeg ser på denne fila, nå har jeg ikke fått konvertert den i Lightroom, som nevnt, fordi det ikke er support for de ennå. Men utifra det jeg kan se når jeg sammenligner disse filene, så synes jeg at R3 sine filer fremstår omtrent som nevnt 1 til 1,5 steg bedre på ISO sammenlignet med R5. Og det vil jo da være, ja, jeg pleide å si forholdet mellom R6 og R5, så R6 cirka et steg bedre, så kanskje et halvt steg bedre. Men da er det viktig å få med seg at du får jo faktisk 20% mer megapiksler på R3 sammenlignet med R6. R6 20 megapiksler, R3 24. Så det åpner helt klart nye muligheter. Definitivt så er det jo også verdt å nevne at det du får på R3 er at du får full 14-bit RAW-fil. Sammenlignet med R5 så dropper den ned på 12-bit RAW når du bruker elektronisk lukker. Jeg har ikke sett at det har vært så stort, jeg kan si, et problem når jeg har brukt R5. For min del så har det vært en større fordel å kunne faktisk få 20 bilder per sekund. Men så klart, når man skal redigere bilder, særlig på høyere ISO, eller der man har behov for å øke skyggen i etterkant, så er det helt klart en veldig fin fordel at man får den fulle fargedybden, altså 14-bit RAW. Det innebærer at du får den største dynamikken i filen når det gjelder antall farger og fine fargenyanser. En litt kul funksjon som jeg egentlig ikke visste at jeg savnet, det var faktisk muligheten til å kunne ha lyd på den elektroniske lukkeren. For det var en stor fordel da jeg gikk over fra Yandex Mark 3 til R5, var at du kunne ta bilder helt lydløst. Det betyr at jeg kan fotografere uten å forstyrre motivet. Men i enkelte situasjoner så er det ikke noe problem at du har noe lukkelyd. Og da er det egentlig fint å ha den lille responsen som du får med en feedback på at du faktisk tar bilder. For med 30 bilder i sekundet, så du har jo ikke behov for det her i denne situasjonen, når det er noen stokkender som sitter ved et kveldsvann. Men jeg synes fortsatt at det er viktig å ha muligheten til 30 bilder i sekundet. For jeg vet aldri, plutselig kan det komme en hønsehauk og begynne å jakte, og da ønsker jeg ikke å måtte drive og endre innstillingene mine underveis i fotograferingen. Så jeg har alltid 30 bilder i sekundet på, så at jeg kan ha muligheten. Men jeg har også da valgt å ha lukkelyden i de tilfellene jeg trenger det, og det som er kult da, at på R3 så er jeg satt opp på det som er denne lysknappen, eller for å få lys på LCD-skjermen. Et trykk der, så har jeg lydløs lukker. Et trykk, så har jeg lukkelyd. Så det er veldig enkelt å bytte i felt, og da kan jeg ta raske små sekvenser og hørt, ok, nå har jeg tatt noen bilder. Når jeg har tatt noen bilder, så holder det for. Ellers så kan man kanskje risikere at man kommer hjem og sitter igjen med en hel haug med bilder på fra 30 bilder i sekunder fra den samme sekvensen. Og det kan også være fint når havørna sitter fint i silhuett. Og nå har jeg vært gjennom en del funksjoner rundt kamera som jeg synes er viktig å nevne, men jeg har ikke snakket om det som virkelig er spennende her, og det er autofokusen. Og da jeg ønsket å teste autofokus-egenskapene på R3, så tok jeg en tur til Smøla sammen med to gode fotokompiser. Smøla Naturopplevelser og en veldig dyktig guide som heter Johannes Grøder kan varmt anbefales. Og da er vi ute i båt og fotograferer havørna som da kommer ned og fanger fisken. Fantastisk flott opplevelse. Og veldig god mulighet til å teste de ulike autofokus-mulighetene som du får med R3. For dette er virkelig et autofokusens kamera, og du har fire måter å kontrollere autofokusen på. Du kan bruke ditt eget øye, du kan bruke AF-on-knappen, som har en optisk sensor som i praksis fungerer som en opp-ned mus til tastaturet eller til maskinen, som leser av bevegelsene dine, så du kan selv veldig effektivt flytte autofokuspunktene dine direkte på AF-on-knappen. I tillegg så har du også muligheten til den velkjente gamle fysiske joysticken,
Det bruker jeg veldig ofte når jeg ønsker å, eller når jeg er ute og fotograferer i røffe værforhold. Typisk om vinteren og bruker hansker, så er det veldig fint å ha en fysisk knapp å bevege rundt. I tillegg så kan du jo da også bruke den skjermen, altså du kan fysisk trykke på skjermen for å endre autofokus, fokuspunktene. Og det som også er kult er at du får med de nye RF 400 og 600 mm objektivene. Jeg har oppgradert til den til RF 400 mm, og da får du 25% raskere autofokusering sammenlignet med tilsvarende versjon av EF. På grunn av det kraftigere batteriet i kamerahuset, så får du en raskere respons. Og 25% er faktisk ganske merkbart. Det betyr at jeg i praksis får den samme autofokushastigheten på 1,4 teleconverter kontra en ren 400. Så det er absolutt merkbart når det virkelig går fort unna. Og en annen ting som man virkelig merker når man jobber med dette kameraet i felt, og det er en type funksjon som man ikke kan egentlig lese seg opp på, det er hvordan den responderer på det du gjør. Fordi en utfordring som har vært da jeg gikk over til R5 fra AMD X Mark 3, det var at kameraet er litt mindre responsivt. Og det som har skjedd her nå er at du har på en måte en endeksresponsen, og kanskje til og med enda bedre, i et kamerahus med, med de smarte funksjonene til R5 eller R6. Og rent i dette tilfellet her, så var jeg på vei ut til havbunnsfotografering en tidlig morgen, og så hadde jeg kamera på i fanget, og så jeg disse to skarvene som kom flyvende i horisonten og på vei mot dette lyset. Og før jeg da hadde fått kamera opp til øyet, så trykte jeg en fokusknappen, og da jeg så inn i søkeren, så hadde kameraet allerede funnet fokus på fuglene, og jeg kunne da fyre av en serie på 30 bilder i sekundet, og velge akkurat den posituren på vingene på fuglene som jeg synes ble best. Og det vet jeg utifra erfaring med R5, at det hadde jeg ikke fått til rett og slett, fordi oppstartstiden på kamera er saktere sammenlignet med det du får på R3. Og du kan se at det er autofokus. Situasjonen her i seg selv er ikke noe krevende. Det er fugl i silhuett på lang avstand mot himmelen, men det at du faktisk har den responsen, at jeg klarte å få akkurat det bildet, for på det neste, kan jeg si, hvis jeg var et halvt sekund eller kvart sekund senere, så ville den fuglen kanskje vært over dette mørke elementet her, og da ville ikke komposisjonen i mine øyne blitt like fin. Og når det gjelder autofokusmulighetene på R3, så er det mange. Og det kan si at R5 det var en revolusjon når det gjaldt autofokusfleksibilitet for min del. Det betydde at nå trengte jeg ikke å tenke på autofokuspunkter egentlig, eller plassering av motivet i søkeren i forhold til autofokuspunktene. Jeg visste at så klart, hvis jeg fant fikk autofokuspunkter låst på motivet, så kunne fuglen like gjerne være nede i den delen av bildet, og kameraet ville følge motivet. Eller om det var i ulike kanter, så muligheten til å tenke komposisjon eller plassere motivet etter det du ønsker har blitt helt annet. Og R3, det tar det virkelig noen steg bedre. Fordi det som er veldig spennende er at du kan bruke ditt eget øye til å kontrollere autofokusen. Og den bruker du da sammen med den intelligente sporingen. Du kan også bruke det til å bare velge et enkelt punkt, altså du flytter et vanlig punkt, men dette er en funksjon som er laget for å være for hastighet. Det er ikke nødvendigvis for presisjon, så hvis det er presisjon man ønsker, så er det bedre å kanskje bruke AF-on-knappen eller joysticken til å plassere punktet akkurat der man ville. Men når ting skjer veldig fort, så er det helt fordelaktig med øyefokusen. Og jeg skal prøve å forklare denne funksjonen presis, for det er ganske komplisert. Men det som skjer da, er at du faktisk, det er ikke det som jeg trodde da jeg leste, at du bruker ditt eget øye til å fokusere. For det ville bety at okay, kanskje jeg må se på motivet mens jeg tar bilder hele veien. Kanskje kamera vil fokusere der jeg ser til enhver tid. Det ville typisk bety at ofte så ser jeg på motivet først. Ok, der er motivet. Så låser jeg fokus, og så ser jeg rundt i alle hjørnene på bildet for å sjekke at det ikke er noen forstyrrende elementer, sjekke at det ikke er noe som peker inn. Ok, kanskje hvis jeg tar et steg til høyre, så får jeg bedre komposisjon, eller noen fine farger som kommer frem i bakgrunnen. Det er ikke det som er tilfellet. Det du bruker øyefokusen din til, eller øyekontrollert fokus, er at du angir startområdet for autofokusen. Du forteller altså kamera, ved å bruke ditt eget øye. Det er da sensorer inne i kamerahuset som leser pupillen din. Så ser du da i søkeren, ok, denne delen av bildet
er motivet, eller det jeg ønsker å fokusere på. Så trykker du inn, typisk iPhone-knappen, så låser autofokusen seg, og så står du helt fritt til å se rundt i søkeren, eller gjøre hva du ønsker. Så lenge autofokusen er aktivert, så vil ikke den fortsette å spore øyet ditt. Så det er bare for å angi den første fokuseringen for at man får denne effekten. Og det er liksom vanskelig å vise rent praktisk, fordi du må jo rent faktisk ha øyet ditt til søkeren for at det skal fungere. Det fungerer ikke med LiveView-skjermen. Dette er optiske sensorer som sitter i søkeren. Men det du har er at du har denne sirkelen som du kan endre både farge på. Du kan ha hvit, du kan ha lilla, du kan ha oransje. Du kan også endre størrelsen på det utifra dine preferanser. Men den flytter seg da rundt i søkeren etter hvor du ser. Og førsteinntrykket mitt, det var egentlig veldig bra, og det er det for så vidt fortsatt. Det må på en måte brukes med til den hensikt som den er lagd til. Typisk her så var det ett motiv i søkeren. Det var ikke noe vanskelig for kamera å finne fokus. Så her er det på en måte ikke så mye ut av øyefokusen, nettopp fordi kamera med den intelligente sporingen gjenkjenner motivet. Uten at jeg egentlig trenger å fortelle den at det vil være der jeg må fokusere. Men du kan tenke deg at det som hadde vært veldig fint her, var hvis det var en annen måke som før den tok av for eksempel, satt her, så kunne jeg da flytte øyet med å se på den andre fuglen, og så ville den som jeg viste på forrige slide, da ville den flytte seg til det andre motivet, og så kan jeg da fokusere. Og det går jo mye raskere enn om jeg faktisk måtte flytte et autofokuspunkt fra den ene fuglen til den andre. Og en annen viktig funksjon som også er verdt å nevne i sammenheng med autofokusen er at du har også fått veldig mye mer fleksibilitet når det gjelder den andre måten å fokusere på. Fordi jeg opplevde at i enkelte situasjoner så fungerte ikke øyekontrollerte fokusen like bra. Typisk motlyssituasjoner var kanskje litt krevende. I tillegg så må du også da kalibrere øyekontrolleringen etter hvordan lysforholdene er ute, fordi den leser jo da størrelsen på pupillen din. Så typisk da så kommer man til et nytt sted der du ønsker å fotografere. Og så tar du en kalibrering, fordi lysforholdene der kanskje skiller seg fra der du fotograferte sist. Heldigvis så tar den kontrollen eller kalibreringen kort tid, kanskje et halvt minutt, 45 sekunder, hvor du da ser i søkeren, ser på de ulike punktene for å få et kalibrert søkebilde. Men det som er kult på R3, dette er et skjermbilde fra R5 sin meny, som også er tilsvarende R6, det er at det der hadde du to ulike alternativer for å sette opp den intelligente sporingen av fugler og dyr, også mennesker, men for min del, fugler og dyr. Enten så kunne du ha det som heter auto, da er det kamera selv som søker gjennom hele bildet for å finne øyet. Det var det jeg startet med å fotografere med R5, og da følte jeg at jeg hadde ikke den kontrollen over autofokuseringen som jeg ønsket, fordi da søker han hele tiden gjennom bildet og prøver på en måte selv å finne et øye. Men det jeg har valgt da på R5 er å velge det som heter initiell AF-punktinnstilling for intelligent sporing. Det betyr da at du får et punkt, et vanlig singelpunkt, som på en måte angir startområdet til autofokusen. Og da, ikke sant, da kan vi tenke oss, det du nå bruker øyet til på R3, det er det du måtte bruke punktet til på R5. For fordelen med et initiell AF-punkt er at du får en større presisjon. Du forteller kameraet, i stedet for at den må søke hele bildet, at i den delen av bildet så ønsker jeg at du skal fokusere, for der er motivet. Og det som er skjedd nå er at nå kan du jo da bruke ikke bare disse to, men du kan bruke øyet ditt til å angi punktet. Det er det jeg kommer til å bruke mest antagelig. Og den store fordelen da er at da er man ikke bundet til det enkeltpunktet i starten. Typisk det skarvebildet som jeg viste, hvis jeg da hadde innstilt kamera på det som jeg pleier å ha, så måtte jeg da treffe skarvene på det punktet for å finne fokus mest raskt som mulig. Nå trenger jeg ikke å ha det. Nå bruker jeg øyet mitt til å kontrollere autofokusen. Og i tillegg så har du da fått på R3, dette husker jeg stusset på når jeg fikk kamera, for jeg fant ikke denne menyen, finnes ikke på R3. Jeg tenkte, jøssene, dette går ikke, dette blir jo komplisert. Men det som er den store fordelen her er at du kan bruke alle de ulike autofokuspunktene
som vi er kjent med fra vanlig, til å være startpunktet for autofokuseringen. Så du kan bruke øyet ditt til å kontrollere autofokusen, men du kan også si at, at dette skal være startpunktet ditt. Altså du kan bruke et mye større startpunkt enn bare dette ene enkle startpunktet som man hadde på R5 eller R6. Og da kan du velge alt fra et spotpunkt til et enkeltpunkt, som er det alternativet på R5 eller R6. Du kan også velge et med 4 eller et med 8. I tillegg så har du også disse zonevalgene. Og det er ganske kult fordi du kan tilpasse zonestørrelsen selv. Du kan altså i kamera, når du trykker på det alternativet, så kan du velge størrelsen på zonen akkurat som du ønsker. Så du kan tilpasse hvor høy den skal være, hvor bred den skal være, sånn at du har en fantastisk mulighet her til å tilpasse autofokusen akkurat for den situasjonen og det tilfellet som du står overfor. En annen veldig kul funksjon som jeg har oppdaget, og som jeg egentlig først tenkte at ok, det er en kul funksjon, men det kommer ikke til å være så viktig for meg, det er dette OVF-simuleringseffekten. For det du kan i menyen er at du kan få optical viewfinder. Du kan få en simulering som gjør at når du ser gjennom den elektroniske søkeren på R3, så får du noe av den samme følelsen gjennom å se på søkeren som det du gjør på en optisk søker. Og det har jo sine fordeler. Først så tenkte jeg som nevnt at jeg er veldig glad i den elektroniske søkeren, og det at du hele tiden kan se eksponeringen din, sånn at du får den riktig eksponert i felt. Men det er en tilfelle som man særlig kan få bruk for det, som jeg kom på litt senere, at i motlige situasjoner, hvis du jobber med elektronisk søker da, så vil jo utgangspunktet få en veldig mørk søker, med mindre du skrur av det som heter eksponeringssimulering. Så du kan få noe av det samme effekten med å skru av eksponeringssimulering i motlige situasjoner. Men jeg synes at den optiske simuleringen her gir et bedre effekt. Rett og slett fordi det er et mer naturtro måte å se på søkebildet på. Så det betyr at jeg kan undereksponere med for eksempel 3 steg, samtidig som jeg da har et søkebilde som gjør det enklere å følge motivet. For det er det jeg oppdaget da jeg brukte R5 i motlige situasjoner, at når jeg undereksponerte og ikke hadde skrudd av eksponeringssimulering, så blir søkeren veldig mørk, ikke sant? Fordi du ønsker ikke å overeksponere de lyse elementene i et bilde når du jobber i motlys. Men da ble jeg, som nevnt, søkeren mørk, så det kunne være krevende. Så jeg ser for meg nå å bruke denne OVF-simuleringen da, når du typisk er ute og jobber med motlys og ønsker å undereksponere for å ivareta høylysene. Og da får du et mye mer naturtro bilde som gjør det enklere å følge motivet. Så, oppsummert. Dette kameraet er jo et kamera som er laget for hastighet fra A til Å. For mitt bruk så ser jeg for meg at dette vil være fantastisk for de raske action-sekvensene, de hvor ting virkelig går fort unna, hvor jeg trenger å ha alle de bildene per sekund som jeg ønsker. I tillegg så vil det være mitt foretrukne kamera når jeg jobber på høyere ISO-verdier, altså gjerne når det overstiger 6400 ISO, eller også i de tilfellene der jeg jobber ute i hardt værforhold, hvor det er ordentlig dårlig vær. Værtettingen på denne her er som på nivå med 1DX, og det skiller seg der fra R5, som jeg har følt jeg må ta mer hensyn til når jeg fotograferer. Så jeg tenker ikke at dette kameraet er noe som erstatter min R5. Jeg ser for meg at det vil være fantastisk i bruk samtidig ved siden av hverandre. Og hva som blir det beste valget for en som står og vurderer, ok, kanskje har de R5, eller kanskje de vurderer R5 og R3 opp mot hverandre, så kommer det helt an på hvordan er det du fotograferer. Fotograferer du mye på høy ISO, fotograferer du mye action-sekvenser, så vil det helt klart være fordelaktig med R3. Fotograferer du heller motiver som beveger seg litt mer sakte, kanskje du jobber mer med dyr i stedet for fugler, så kan det kanskje hende at R5 vil være mer enn tilstrekkelig nok, for det er jo et fantastisk action-kamera det også. Så du kan si du må se på hvordan stiller dette kameraet seg sammenlignet med ditt bruk, og så kan du da bestemme hva som vil være det beste. Så det var egentlig det jeg hadde tenkt til å snakke om, så da sier jeg tusen takk for oppmerksomheten, og så er det bare å fyre løs med spørsmål, det kan godt hende at det er noen. For det du har, det er litt komplisert å snakke om, fordi det er
du bruker øye, kontrollert fokus, til å bruke øyet ditt til å angi fokuseringen. I tillegg så har du øyesporing av fugler og dyr som sporer øyet. Så du kan både kontrollere ditt øye til å si fokuser der, og så ta kamera over, og så fokusere kamera på øyet til motivet. Noen andre? Noen andre som har noen spørsmål? Da sier jeg tusen takk for oppmerksomheten igjen.